President. Et fremtidig nytt klinikkbygg for Norges veterinærhøgskole planlagt etablert på Ås, i tråd med innstilling S nummer 176 2007-2008, i et område av landet med lite og fallende husdyrproduksjon. Studentenes adgang til et aktivt husdyrbruk og havbruk å anse som en avgjørende faktor for adekvat klinisk undervisning. Vil statsråden ta initiativ til en alternativ lokalisering av klinikkbygget til områder av landet hvor det faktisk et aktivt husdyrhold, som for eksempel Sandnes i Rogaland? Statsråd Tora Aasland. President, i tråd med regjeringens tilråding i stortingsproposisjon nummer 30 2007-2008 og Stortingets tilslutning til dette 7. april 2008, så skal Norges veterinærhøgskole lokaliseres på Ås og organiseres sammen med Universitetet for miljø- og biovitenskap. Et interimstyre har avgitt sin rapport, som heter Det nye universitetet på Campus Ås, og et fellesstyre nå oppnevnt av Kunnskapsdepartementet med Finn Bergesen junior som styreleder. Det fra Stortinget, regjeringen, interimstyret og fellesstyret understreket at Veterinærhøgskolens avdeling på Sandnes, som eies av Opplysningsvesenets fond og som i dag drives av Norges veterinærhøgskole, skal utvikles videre og styrkes i forbindelse med opprettelsen av det nye universitetet. Norges veterinærhøgskole ser avdelingen i Sandnes som et sentralt tilbud til differensieringsstudenter i mattrygghet og produksjonsdyrmedisin, 2 studieretninger som vil bli slått sammen for å styrke utdanningen. Arbeidet med dette allerede godt i gang. I differensieringsdelen av studiet vil fagmiljøet på Sandnes representere en spesielt verdifull ressurs. Undervisningstilbudet i Sandnes utvides nå med 2 nye stillinger fra å omfatte småfe til også å omfatte feltrettet virksomhet innen forebyggende veterinærmedisin og besetningshygiene. Norges veterinærhøgskole vurderer at det i dag tilstrekkelig antall produksjonsdyr i Østlandsregionen til å lage et godt undervisningstilbud på det nivået som produksjonsdyrklinikken skal fylle på Ås. Undervisning i klinikk dessuten en sentral og integrert del av undervisningen som det vil være svært uhensiktsmessig å dele på flere studiesteder. Synergi mellom de veterinærmedisinske fagmiljøene på Norges veterinærhøgskole og husdyrfagmiljøene på Universitetet for miljø- og biovitenskap var også et viktig argument for å flytte Norges veterinærhøgskole til Ås, og en deling av disse fagmiljøene har fra fagmiljøenes side ikke vært vurdert som hensiktsmessig, verken ved en plassering på Sandnes eller i noen andre deler av landet. Det i dag ikke rene klinikkfasiliteter på Sandnes, men et tilbud til obduksjon av døde dyr i samarbeid med Veterinærinstituttet. Det har ikke vært vurdert å legge klinikkfasiliteter utover dette til Sandnes. Derimot vil styrking av de eksisterende fagmiljøene i Sandnes være viktig for utviklingen av det nye universitetet på Ås. Representanten Meling til oppfølging. President, jeg takker statsrådet for svaret og vil understreke at Høyre opptatt av at vi skal ha høy kompetanse og god kunnskap på veterinærstudentene våre. Og som jeg sa, så klinikkdelen anses å være ganske avgjørende i forhold til dette studiet. Og vi mener at det gjennom god kontakt med praktisk husdyrbruk studentene kan få god nok undervisningsmateriale, enten det gjelder sykdom, avl, etikk, dyrevernspørsmål eller kjennskap til hele produksjonskjeden for mat. Mener statsråden at disse momentene i tilstrekkelig grad vektlagt i beslutningen om å etablere Dyrenes Rikshospital, som denne klinikken må sies å være i et område av landet med lavt og synkende husdyrhold? Og synes statsråden det tilfredsstillende at pasientene, altså de syke dyrene, må transporteres over til dels store avstander med dispensasjon fra Mattilsynet? Statsråd Aasland. President, jeg vil understreke at det nye universitetet som i ferd med å utvikle seg på Ås, et meget krevende, men også svært viktig prosjekt, både for det eksisterende universitet og for Veterinærhøgskolen som skal dit. Og vi har nå hatt en KS1 som det heter, altså en konsekvensutredning som nå ligger til grunn for de diskusjonene som skjer i forhold til det nye universitetet. Og der har det aldri vært en alternativ at det skulle være klinikkbygg i Sandnes. Men Sandnes spiller en stor rolle. Det var en av forutsetningene for hele etableringen at Sandnes skulle være med som en viktig del av undervisningstilbudet til studentene, nettopp fordi, som representanten sier, at det mer husdyr i det området enn det på Østlandsområdet. Men samtidig, som jeg sa i svaret, så har man vurdert det fra fagmiljøenes side til å være tilstrekkelig
husdyr i østlandsområdet til at en slik klinikk godt kan fungere der. Men jeg vil understreke at det er helt avgjørende at man har en god kontakt med Sandnes når det gjelder dyr, og med andre miljøer når det gjelder fisk i forhold til det nye universitetet. Melding til oppfølging. Jeg takker igjen statsråden for svaret, og jeg synes det er positivt at statsråden understreker det som lå i proposisjonen fra regjeringen om en videreutvikling av miljøene på Sandnes. Og jeg legger merke til at statsråden også sier ikke bare en videreutvikling, men også en styrking av miljøene på Sandnes. Nå er det sannsynligvis slik at det vil ta en del år før flyttingen av NVH til Ås er gjennomført, og behovet for et nytt klinikkbygg er ganske presserende. Er det argumenter som kan få statsråden til å tenke nye tanker omkring lokalisering av klinikkbygget? Statsråd Aasland. Jeg regner med at representanten kjenner så godt til disse konsekvensutredningsprosessene at det å skulle endre forutsetninger for den prosessen nå, det ville være å gå tilbake i tid i forhold til den framdriften vi har nå. Så at det er behov for et klinikkbygg er helt riktig, at det planlegges på oss er også helt riktig, og at det er forsvarlig faglig, det mener jeg absolutt at jeg har begrunnet i dette svaret. Men det betyr ikke at ikke Sandnes-miljøet er viktig for utdanningen av kommende veterinærer, og at det miljøet som er på Sandnes, særlig med småfe og sau og geit, at det er en viktig del av det undervisningsopplegget. Så det vil bli tatt vare på, det vil bli styrket og utviklet, og det vil være en svært sentral del av undervisningsopplegget for de framtidige studentene.